Leksjon 1. Morgenvaner. Jeg har lagt merke til at det hjelper mye å inkludere disse vanene i morgenrutinen min. Virkelig? Hvilke vaner snakker du om? Enkle ting som å strekke seg, meditere eller til og med nyte en sunn frokost. De høres gunstige ut. De hjelper definitivt med å sette en positiv tone for resten av dagen. Nøyaktig. Jeg føler meg mer produktiv og fokusert etter en god morgenrutine. Det burde jeg prøve. Morgener kan være så travelt noen ganger. Ja, å ta 10 minutter for deg selv kan gjøre en forskjell. Jeg elsker ideen om å starte dagen med en rolig tone. La oss begge forplikte oss til å forbedre morgenene våre. Leksjon 2. Supply runs. Ja, la oss komme tilbake når vi trenger mer forsyninger. Definitivt. Det er et flott sted for alle slags nødvendigheter. Jeg elsker hvor organisert butikken er. Det gjør shopping så mye enklere. Jeg er enig. Dessuten har de alltid alt vi trenger på lager. Det er fint å ha et pålitelig sted å skaffe forsyninger uten problemer. Ja, og personalet er veldig hjelpsomme, noe som gjør en forskjell. Jeg setter pris på god kundeservice. Det forbedrer handleopplevelsen. Absolutt. La oss sørge for at dette stedet i bakhodet for fremtidige turer. Jeg legger den til på listen min over steder du bør besøke. Leksjon 3. Betalingsalternativer. Kan jeg betale med kredittkort i denne butikken? Selvfølgelig. De aksepterer alle store kort, så du bør ha det bra. Det er flott å vite. Det gjør shopping så mye enklere. Absolutt. Jeg foretrekker å bruke kortet mitt for enkelhets skyld. Samme her. Det sparer meg fra å bære rundt med penger. I tillegg er det lettere å spore forbruket ditt når du bruker et kort. Nøyaktig. Jeg føler meg alltid mer organisert på den måten. La oss hente varene våre sjekke ut da. Høres bra ut. Jeg er klar til å gå. Leksjon 4. Helgeplaner. Det høres gøy ut. Hva slags klær ser du etter denne helgen? Jeg håper å finne noe uformelt, men likevel stilig til turen vår. Det er en god idé. Komfort er nøkkelen, spesielt for en morsom dag. Ja, og jeg vil føle meg trygg på hva jeg velger å ha på meg. Jeg forstår det. Å finne riktig antrekk kan virkelig sette stemningen. Nøyaktig. Jeg vil nok se etter noen lyse farger for en munter stemning. Det høres perfekt ut for helgen. La oss gå på shopping sammen. Jeg ville elske det. Det vil være fint å få noen meninger mens du prøver ting. La oss gjøre det til en morsom dag, da. Leksjon 5. Deilig karri. Ja, vi har en velsmakende grønnsakskarri på menyen. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker smakfulle karriretter. Kan jeg tilpasse kryddernivået for å passe min smak? Selvfølgelig. Du kan velge hvor mild eller krydret du vil ha den. Det er flott. Jeg liker et lite spark, men ikke for mye varme.
Perfekt. Det er fint å ha alternativer når det kommer til krydder. Jeg setter pris på fleksibiliteten, det gjør servering morsommere. Absolutt. La oss bestille det og nyte deilig måltid sammen. Jeg kan ikke vente med å grave inn. Leksjon 6, kunstrekvisita. Absolutt. Jeg har hatt lyst til å kjøpe ny maling, pensler og lerreter. Det er spennende. Hva slags prosjekter har du i tankene? Jeg tenker på å utforske noen nye teknikker og stiler. Det høres ut som en morsom utfordring. Jeg vil gjerne se hva du lager. Takk. Jeg tror ferske forsyninger vil inspirere meg til å eksperimentere mer. Det er utrolig hvordan nye materialer kan gjenopplive kreativiteten. Ja, og jeg er ivrig etter å komme i gang med mitt neste mesterverk. La oss ta en tur til kunstbutikken denne helgen. Flott idé. Jeg kan ikke vente med å plukke ut alt jeg trenger. Leksjon 7, gjennomgang og justeringer. Til slutt, la oss diskutere muligheten for gjennomgang og justeringer for prosjektet vårt. Det høres viktig ut. Regelmessige anmeldelser kan hjelpe oss med å holde oss på sporet. Nøyaktig. Det er viktig å evaluere fremgangen vår og gjøre nødvendige endringer. Jeg er enig. Justeringer kan føre til bedre resultater på sikt. Så, hvilke spesifikke områder synes du vi bør fokusere på? Jeg mener vi bør se på våre tidslinjer og ressursallokering først. Det gir mening. Det er avgjørende å sikre at vi har nok ressurser. Ja, og vi bør også samle tilbakemeldinger fra teamet for å identifisere eventuelle utfordringer. Flott idé. Deres innsikt kan gi verdifulle perspektiver. Leksjon 8, overvinne frykt. Ikke vær redd for å gjøre feil, de er en del av læringen. Jeg setter pris på det rådet, men jeg er redd folk vil le av meg. Jeg forstår den frykten, men alle gjør feil på et tidspunkt. Ekte? Jeg antar at det er naturlig å være nervøs for å gjøre feil. Nøyaktig. Det som betyr noe er hvordan vi lærer og vokser av disse erfaringene. Du har rett. Jeg burde fokusere på leksjonen i stedet for frykten for å dømme. Ja. Å omfavne feil kan faktisk føre til større selvtillit over tid. Jeg skal prøve å ha det i bakhodet neste gang jeg føler meg engstelig. Det er ånden. Husk at det hele er en del av reisen. Leksjon 9, dansebevegelser. Danserne snudde seg i motsatte retninger under forestillingen. Det må ha sett fascinerende ut. Jeg elsker når rutiner har dynamiske bevegelser. Ja. Snart slutter sangen, og guttene går til sine endelige posisjoner. Det høres spennende ut. Jeg kan forestille meg energien i rommet. Det var det virkelig. Publikum ble betatt av deres dyktighet. Dans kan være en så kraftig uttrykksform. Absolutt. Den forteller en historie uten å trenge ord. Jeg vil gjerne se dem opptre live en dag. La oss holde utkikk etter deres neste show.
det vil være verdt det. Leksjon 10. Piknikforberedelser. Det er en god idé. Jeg tar med noen smørbrød til pikniken vår. Stor. Hva annet bør vi ta med for å gjøre det hyggelig? Vi kan legge til litt frukt og kanskje noen drinker for å holde ting forfriskende. Ja. Snacks er avgjørende for en vellykket tur. Hva med noen chips for en knasende godbit? Perfekt. Chips er alltid et morsomt tillegg til ethvert måltid. Og vi bør ikke glemme teppet å sitte på mens vi spiser. Absolutt. Komfort er nøkkelen under en piknik. La oss lage en sjekkliste så vi ikke glemmer noe viktig. Leksjon 11. Lær av feil. Ikke bekymre deg, feil skjer. Bare fortsett å lære av dem. Jeg vet, men noen ganger føles det nedslående når ting ikke går som planlagt. Jeg forstår den følelsen, men hver feil er en mulighet til å vokse. Du har rett. Alt handler om hvordan vi reagerer på disse øyeblikkene. Nøyaktig. Hvis vi ser på feil som læringserfaringer, blir de mindre skremmende. Jeg skal prøve å skifte perspektiv neste gang jeg møter et tilbakeslag. Det er en flott holdning. Det vil hjelpe deg å bli mer robust. Takk for oppmuntringen. Det hjelper meg virkelig til å føle meg bedre. Når som helst. Husk at hvert skritt fremover er fremgang. Leksjon 12. Fredelig opphold. Vi håper du får et fredelig opphold på hotellet ditt under besøket. Takk. Jeg ser frem til en avslappende opplevelse. Vi vil gjøre vårt beste for å gi deg all den komforten du trenger. Det er betryggende. God service kan virkelig forbedre en tur. Absolutt. Vi er stolte av å skape en innbydende atmosfære. Det setter jeg pris på. Det utgjør hele forskjellen for reisende. Hvis du trenger noe i det hele tatt, ikke nøl med å spørre. Jeg vil. Å vite at støtte er tilgjengelig er veldig trøstende. Nyt tiden din her, og gi oss beskjed hvis det er noe vi kan forbedre. Leksjon 13. Zambezi Rapids. Dessverre hadde Zambezi for mange strik for navigering. Det er synd. Det hadde vært fantastisk om skip kunne seile oppover elven. Ja, det ville åpnet opp for så mange muligheter for handel og reise. Nøyaktig. Interiøret ville være mye mer tilgjengelig. Det er fascinerende hvordan geografi former vår evne til å utforske. Jeg er enig. Elver spiller en så avgjørende rolle for å forbinde samfunn. Hvis bare strikene ikke var så utfordrende, kunne ting vært annerledes. Ja, men det er også imponerende hvordan naturen kan skape slike hindringer. Ekte. Naturens skjønnhet er ofte sammenkoblet med dens utfordringer. Leksjon 14. Taxibehov. Må jeg ta en taxi i stedet for å komme til arrangementet? Ingen behov for en taxi, det er bare 10 minutters gange herfra. Det er perfekt. Jeg liker å gå, spesielt i fint vær.
Ja, det er en fin måte å nyte omgivelsene og få litt mosjon. Nøyaktig. I tillegg vil jeg ha tid til å nyte naturen underveis. Det er alltid hyggelig å utforske området til fots i stedet for å haste. Jeg er enig. Å gå lar deg legge merke til ting du kanskje savner i en bil. Nøyaktig. La oss sørge for å dra litt tidlig slik at vi kan nyte turen. God idé. Jeg gleder meg. Leksjon 15. Koble til enheter. Ta deg god tid. Den skal vises i listen over tilgjengelige nettverk. Jeg prøver, men det ser ut til at enheten min ikke kobles ordentlig til. Noen ganger trenger det et øyeblikk for å gjenkjenne nettverket. Jeg venter litt til og ser om det dukker opp. Hvis det ikke gjør det, kan vi prøve å starte enheten på nytt. Det er et godt forslag. Jeg gir en sjanse hvis det er nødvendig. Teknologi kan være vanskelig noen ganger, men vi finner ut av det. Ja, jeg setter pris på tålmodigheten din. Det bidrar til å lette frustrasjonen min. Ikke noe problem. La oss takle det sammen og koble deg sammen. Leksjon 16. Familiebesøk. En annen dag dro vi for å se datteren min. Det høres deilig ut. Hvordan har hun det? Hun bor på en gård, en times kjøring herfra. Wow, det må være et vakkert område. Gårder har en så fredelig atmosfære. Det gjør det virkelig. Naturen er fantastisk, spesielt om morgenen. Jeg kan tenke meg. Å tilbringe tid med familien i naturen høres perfekt ut. Ja, og hun elsker å vise oss rundt på gården sin og alle dyrene. Det høres ut som en fantastisk opplevelse. Familiebesøk er så spesielle. Absolutt. Jeg setter pris på de øyeblikkene jeg tilbringer sammen. Leksjon 17. Øyer og lava. Visste du at noen øyer er dannet av bergarter kalt lava, som kommer fra vulkaner? Ja, det er fascinerende. Det er utrolig hvordan disse øyene er skapt over havets overflate. Nøyaktig. Noen av disse øyene har imidlertid ikke lenger noen aktive vulkaner. Det er sant. Det får deg til å tenke på hvordan landskapet kan endre seg over tid. Ja, og det er interessant å se hvordan naturen utvikler seg. Jeg lurer på hvordan de originale landskapene så ut før de ble til øyer. De må ha vært ganske annerledes, med mye vulkansk aktivitet. Det er utrolig hvordan naturen har en slik kraft til å forme jorden. Absolutt. Å utforske disse øyene ville være et spennende eventyr. Leksjon 18. Skrivertilgjengelighet. Har de en skriver tilgjengelig for gjester på dette hotellet? Ja, selvfølgelig. Det er perfekt for alle som trenger å skrive ut dokumenter. Hva er utskriftsalternativene? Kan vi skrive ut i farger eller bare sort-hvitt? De tilbyr faktisk begge alternativene, noe som er veldig praktisk. Det er flott. Det er fint å ha den fleksibiliteten, spesielt for reisende. Absolutt. Det gjør det lettere å håndtere eventuelle behov i siste liten.
Jeg kan se hvor nyttig det vil være for forretningsreisende også. Ja, og det er en fin touch som legger til den generelle gjesteopplevelsen. Jeg er glad for å høre det. Det får meg til å føle meg mer komfortabel å bo her. Leksjon 19. Tradisjonell mat. Jeg er veldig nysgjerrig på deres tradisjonelle mat. Ja, det er alltid interessant å prøve lokale retter når du reiser. Imidlertid er jeg litt nervøs for ikke vite hva jeg skal gjøre med noen av de ukjente matvarene. Det er helt forståelig. Det kan være skremmende å prøve nye ting. Jeg håper de gir noen forklaringer om rettene før vi dykker inn. Ja, å ha litt veiledning kan gjøre opplevelsen mye morsommere. Jeg vil gjerne lære om ingrediensene og tilberedningsmetodene som brukes. Det vil definitivt øke vår forståelse for maten. La oss spørre lokalbefolkningen om anbefalinger om hva du kan prøve først. Leksjon 20. Hei på hverandre. Jeg kunne ikke vært mer enig. La oss fortsette å heie på hverandre og være engasjerte. Ja, det å støtte hverandre er så viktig for å nå våre mål. Det hjelper virkelig å ha noen til å oppmuntre deg underveis. Absolutt. Det holder motivasjonen høy og gjør utfordringer lettere å møte. Dessuten gjør reisen enda mer givende å feire hverandres suksesser. Ja. Hver liten seier fortjener anerkjennelse. Jeg tror vi begge kan oppnå store ting hvis vi holder sammen. Definitivt. La oss fortsette å presse hverandre til å gjøre vårt beste. Jeg er spent på det som venter. Leksjon 21. Caribbean Origins. Visste du at de fleste karibiske folk har sin opprinnelse i land som tilhører britene? Ja, det er fascinerende hvordan kolonisering har påvirket kulturen der. Nøyaktig. Blandingen av ulike bakgrunner skaper et unikt kulturteppe. Jeg elsker hvor mangfoldig Karibia er, med så mange språk og tradisjoner. Ja, og det gjør reise dit til en så rik opplevelse. Jeg vil gjerne utforske historien og se hvordan det formet øyene i dag. Det er så mye å lære om virkningen av migrasjon og kultur. Absolutt. Det ville vært interessant å møte lokalbefolkningen og høre deres historier. La oss planlegge en tur for å fordype oss i den pulserende kulturen. Leksjon 22. Grunnleggende camping. Definitivt. La oss ikke glemme å kjøpe en campingmatte av god kvalitet også. Det er en god idé. En komfortabel matte gjør en stor forskjell når du camper. Ja, spesielt når du vil ha en god natts søvn under stjernene. Nøyaktig. Det handler om å gjøre opplevelsen hyggelig og avslappende. Jeg vil se etter en som også gir god isolasjon. Det er viktig. Det hjelper å holde oss varme om natten. Jeg er spent på campingturen vår. Det kommer til å bli et morsomt eventyr. Jeg også. La oss sørge for at vi har alt vi trenger før vi drar ut. Avtalt. Forberedelse er nøkkelen til en vellykket tur. Leksjon 23.
Vindfulle øyeblikk. Alt beveget seg på grunn av vinden. Det var litt av et syn. Det høres interessant ut. Var det en sterk bris? Ja, den var sterk nok til å få alt til å sveve forsiktig. Jeg elsker hvordan vinden kan bringe slikt liv til miljøet. Så skjedde det morsomste. Jeg mistet hatten min. Å nei? Fløy den bort i vinden? Ja, den tok av som en fugl. Jeg måtte jage den ned. Det må ha vært et eventyr. Det var det. Jeg fikk den til slutt, men ikke uten noen latter. Leksjon 24. Innredningstips. Leter du etter rimelige måter å dekorere rommet ditt på? Ja, det er jeg. Har du noen tips til hvordan du kan forvandle en plass uten å bruke for mye? Absolutt. En enkel måte er å bruke maling for å friske opp veggene. Det er en god idé. En ny farge kan virkelig forandre atmosfæren. Du kan også legge til noen planter. De bringer liv og farger inn i et rom. Ja. Planter er ikke bare vakre, men forbedrer også luftkvaliteten. Et annet alternativ er å omorganisere møbler. Noen ganger kan en ny layout gjøre underverker. Det har jeg aldri tenkt på. Det er som gir rommet et helt nytt utseende. Nøyaktig. Små endringer kan skape stor innvirkning. Leksjon 25. Hotellfasiliteter. Er det noen fasiliteter inkludert i vårt hotellopphold? Ja, de har treningsstudio, basseng og gratis frokost for alle gjester. Det høres fantastisk ut. Et treningsstudio er perfekt for å holde tritt med treningsrutinen min. Absolutt. Og å ha et basseng å slappe av ved er en fin bonus. Jeg elsker hoteller som tilbyr gratis frokost. Det sparer tid om morgenen. Ja. Det er en fin måte å starte dagen med et godt måltid. Jeg er glad vi valgte dette stedet. Det ser ut til å ha alt vi trenger. Definitivt. Det gjør oppholdet vårt mye mer behagelig og praktisk. Gleder meg til å sjekke ut alle fasilitetene når vi ankommer. Leksjon 26. Reiseplaner. Jeg planlegger å reise i 2 uker, slik at jeg kan tilbringe noen dager i hvert land. Det høres ut som en fantastisk tur. Hvilke land besøker du? Jeg tenker på å utforske Spania, Italia og Hellas. Wow, det er alle vakre destinasjoner med rik historie. Ja, jeg vil fordype meg i kulturen og prøve lokale retter. Det er en god idé. Mat er en så viktig del av å reise. Jeg planlegger også å besøke noen kjente landemerker og skjulte perler. Perfekt. Å balansere populære steder med mindre kjente steder gir en flott opplevelse. Jeg kan ikke vente med å begi meg ut på dette eventyret og skape varige minner. Leksjon 27. Linsefargevalg. For ansiktet mitt, har du tenkt på fargen på linsene? Ja, det har jeg. Jeg tror en lysere fargetone virkelig vil utfylle funksjonene dine. Det høres bra ut. Jeg vil ha noe som forbedrer utseendet mitt uten å være for dristig.
Nøyaktig. En subtil farge kan gjøre en stor forskjell samtidig som den ser naturlig ut. Jeg vil også sørge for at linsene gir god UV-beskyttelse. Det er smart. Å beskytte øynene er like viktig som å se bra ut. Jeg setter pris på innspillet ditt. Det hjelper meg å føle meg tryggere på valget mitt. Jeg hjelper gjerne. La oss sørge for at du finner det perfekte paret. Jeg gleder meg til å se hvordan de ser ut når jeg har dem. Leksjon 28. Søke veiledning. Da er det kjempebra. Jeg kunne trenge litt veiledning fra noen som kjenner veien rundt i en ny by. Absolutt. Å navigere et nytt sted kan være utfordrende uten en lokal innsikt. Ja, jeg vil få mest mulig ut av besøket mitt uten å gå glipp av viktige steder. Jeg kan dele noen tips og attraksjoner som jeg tror du vil like. Det ville vært fantastisk. Jeg er ivrig etter å lære om de skjulte perlene. Det er noen flotte restauranter og parker som ikke står i guidebøkene. Perfekt. Jeg vil gjerne oppleve kulturen utover de vanlige turistområdene. La oss planlegge en dag for å utforske sammen. Det blir gøy. Jeg gleder meg. Takk for at du er så hjelpsom. Leksjon 29. Forsinket fly. Hei. Venter du også på et forsinket fly? Ja, det er så frustrerende. Har du hørt noen oppdateringer? Ikke ennå. Jeg har sjekket tavlen med noen få minutters mellomrom, men ingen nyheter. Samme her. Det er vanskelig å være tålmodig når du er klar til å gå. Jeg vet. Jeg liker vanligvis å komme tidlig for å unngå disse situasjonene. Jeg også. Det føles som bortkastet tid å bare sitte rundt. Absolutt. Jeg håper de annonserer noe snart, slik at vi kan komme i gang. Krysser fingrene. Vi kan i det minste holde hverandre med selskap mens vi venter. Det er sant. Det er mye bedre enn å sitte alene. Leksjon 30. Starttips. Har du noen tips til meg når jeg starter mitt nye prosjekt? Vel, sørg for å starte med en klar plan slik at du vet hva du skal fokusere på. Det høres ut som en solid strategi. Jeg blir ofte overveldet uten en klar retning. Ja, å ha et veikart kan hjelpe deg med å holde deg organisert og motivert. Jeg vil definitivt skissere målene mine før jeg dykker inn. Og ikke glem å dele opp oppgaver i mindre trinn, det gjør det mer håndterbare. Det er en god idé. Små seire kan virkelig bidra til å opprettholde momentum. Nøyaktig. Feir disse prestasjonene underveis. Takk for råd. Jeg føler meg mer forberedt på å takle dette prosjektet nå. Leksjon 31. Rompreferanser. Stor. Hva slags rom ser du etter? Jeg foretrekker et enkeltrom med utsikt over byen. Det gir et spesielt preg på oppholdet mitt. Det høres deilig ut. En utsikt kan virkelig forbedre helhetsopplevelsen. Ja, å våkne til en vakker skyline er en så fin måte å starte dagen på. Jeg er enig. I tillegg er det fint å ha et sted å slappe av og nyte naturen.
Nøyaktig. Har du en preferanse for rommet ditt også? Jeg vil gjerne ha et rom med balkong hvis mulig. Det ville være perfekt for å nyte den friske luften. La oss sørge for å be om disse funksjonene når vi bestiller. Leksjon 32. Forhold til karakterer. Jeg kjenner folk som minner dem litt om karakterene i disse stikkene. Det er interessant. Det er utrolig hvordan relaterte karakterer kan gi gjenklang hos oss. Ja, det gjør at historiene føles mer personlige og engasjerende. Jeg er enig. Når karakterer reflekterer virkelige trekk, gir det dybde til fortellingen. Nøyaktig. Det får meg til å tenke på hvordan vi alle har våre egne historier å fortelle. Ja. Hver person vi møter har unike opplevelser som former dem. Det er fascinerende å se disse refleksjonene i kunst og kultur. Absolutt. Det beriker vår forståelse av menneskets natur. La oss utforske flere skuespill som fremhever slike karakterer. Leksjon 33. Balanse mellom arbeid og liv. Hvis noen sliter med balanse mellom arbeid og privatliv, hva vil du foreslå? Jeg vil foreslå å ta små skritt og sette klare grenser. Det er en god idé. Det er viktig å prioritere personlig tid. Ja, og selv enkle handlinger som å planlegge pauser kan gjøre en forskjell. Jeg er enig. Det handler om å finne det som fungerer best for deg. Nøyaktig. Konsistens er nøkkelen til å etablere en sunn rutine. Det skal jeg huske på. Små endringer kan føre til store forbedringer. Ja. Og ikke nøl med å be om støtte ved behov. Takk for råd. Jeg føler meg mer rustet til å takle denne utfordringen. Leksjon 34. Nødutgang. Greit, jeg tar meg til nærmeste nødutgang nå. Det er et smart trekk. Det er viktig å kjenne utgangsrutene dine. Ja, sikkerhet bør alltid være en prioritet i enhver situasjon. Definitivt. Å holde seg rolig og fokusert er viktig i nødstilfeller. Jeg er glad vi er forberedt og vet hvor vi skal dra. Absolutt. Det gir meg trygghet å vite at vi har en plan. La oss også holde øye med eventuelle kunngjøringer. Ja, å være informert hjelper oss å ta de beste beslutningene. Jeg setter pris på at du er proaktiv med dette. Leksjon 35. Niagara Falls historie. Da de første europeerne kom til Niagara, var fossen omgitt av skog. Det høres vakkert ut. Jeg kan forestille meg hvor fantastisk det må ha vært. Ja, støyen fra fossen kunne høres milevis unna. Det er utrolig. Det må ha vært et fryktinngytende syn for dem. Absolutt. Naturens kraft er virkelig fengslende. Jeg elsker hvordan historie og natur flettes sammen på slike steder. Ja, og det er fascinerende å tenke på hvordan landskapet har endret seg over tid. Jeg vil gjerne lære mer om historiene til menneskene som bodde der. La oss planlegge et besøk til Niagara Falls og utforske dens rike historie.